skal vi gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Nei, det fyrste ikke sånn. Tenner jeg på. I dette eksperimentet trenger du en beholder med vann, et glass, konditorfarge som må være flytende, og olje. Olje, det er egentlig ikke så glad i å blande seg med vann. Og det skal vi nå utnytte for å lage fine mønster her i vannet. Det første jeg gjør, er å ha litt olje oppi det tomme glasset. Og så tilsetter jeg litt konditorfarge. Deretter blander jeg. Her har jeg da olje med bittesmå vanndråper med konditorfarge i. Så får vi se hva som skjer. Nå har dette vannet her blitt helt blått. Og det har det blitt fordi at alle de små dråpene med konditorfarge har sunket ned til bunnen av oljen, truffet vannet og begynt å regne ned, og til slutt så har de farget dette vannet her helt blått. Det var det vi så i sted. Nå skal vi leke med statisk elektrisitet. Og for å gjøre det så trenger vi først en ballong, to, et hår og gni ballongen i. Tre, en stråle med vann. Og som du ser, så flytter vannstrålen seg etter ballongen. Wow! Det var ganske kult da. Og etter dette eksperimentet ser du sånn ut på håret! Yay!